Come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Try to be honest with you every single one. Come on and talk to me. I will try my utmost to be with me. Come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Vi har visst å få med han Geir Kristoffersen fra Malmberget. Og Geir, null poeng så langt. Hva har dere tenkt å gjøre med det videre matchen? Vel, jeg vil jo si det har vært jevne kamper til nå. Så har de andre lagene siden snekket med seg seieren til slutt. Men innsatsen er jo stor. Og jeg vil jo si at til å være et lag som ikke tror på det her med oppvarming, så har vi jo gjort det ganske skarpt egentlig. Målforskjellen deres, hvordan ligger den an nå per øyeblikk? Nei, vi har jo skårt, så vi er jo strålende fornøyd. Turneringen er jo en stor suksess, sånn som vi ser det. Ja, og hva var egentlig målsetningen for Malmberget før denne turneringen? Vi var nødt til å score et mål. Og annet enn det så har vi jo tross alt møtt opp, så vi er godt fornøyd med egen innsats. Og når dere da har nådd den første målsetningen, hva vil naturlig å kanskje følge opp med? Vel, vi kan jo prøve oss på et mål til. Det hadde jo vært kjempeflott. Altså, enkelt av oss drømmer jo om å score på Brasse. Og enkelt av oss har jo gjort det. Så vi satser på en Brasse i siste kamp. Det skal vi prøve å få til. Flott. Tusen hjertelig takk, Geir. Ingen problem. Jeg blir intervjuet på av BBC. 100 millioner seere, ikke sant? Ta prøv det. Vær så god.